Jeg gjør det sammen. Som dere ser på tittelen, å være en narsissist, eller ikke være en narsissist. Det det som det store spørsmålet. For det som at det veldig mange som tar kontakt med meg, det veldig mange som tenker, han der en narsissist, eller hun der ikke en narsissist? Og her kan jo man begynne å tenke, og det kan være at man kanskje går i en liten felle og sier, ja, vedkommende der en narsissist. Men hva skjer hvis du tar feil? For det egentlig ikke så simpelt at du kan bare liksom sette en merkelapp på dem og si, det der, den personen der en narsissist. For årsaken det, du må huske på, veldig mange av narsissister, de ikke narsissist, det bare det at de har så store traumer fra tidligere opplevelser, som gjør at de har en del trigger points. Og en trigger kan faktisk bare være det, hvis du har vært utsatt for et overgrep, så kan en av triggerene dine faktisk være det at du blir livredd for kanskje menn, eller at noen bare tar på deg. Jeg har vært borte med folk som faktisk har det at deres intimzone ikke der som du anser som normalt, og det jo cirka, kanskje cirka 33 centimeter til en meter. Det folk som faktisk får panikk bare du nærmer deg innenfor 2-metersgrensa på grunn av deres trigger points. Og når man blir trigget, så det at da handler man ikke rasjonelt. Og for deg som ikke vet om disse her tingene, så kan de virke litt rare. Hva i faen det som foregår her? Og dette her jo ikke bare fordi at de har opplevd overgrep, det kan være at de har opplevd andre ting. Og det kan faktisk være det at du sier kanskje et ord som de assosierer med noe som de har opplevd før, og så får det en trigger, og så handler de ikke rasjonelt, og så skal du prøve egentlig å kjefte på det ting, for i ditt huet så det «This is not making any sense whatsoever». Og da kan man begynne å lure på, du en narsissist, eller? Og det jo det som egentlig poenget. Veldig mange narsissister ikke narsissist, men de bare så utrolig skadet. Og det kalles relasjonstrauma. Og det jo faktisk egentlig litt av det begrepet som vi av og til bruker som et lite slagord. Narsissister, avla narsissister. Men det allikevel litt feil. Fordi at de som har opplevd en narsissist, så traumatisert at de ikke lenger handler rasjonelt lenger. De faktisk, sånn som vi sier det straight away. De faktisk så skadet at de trenger ekstra omsorg og trenger ekstra forståelse. Det det de ønsker, og det de vil ha, og da må vi bare gi dem det. Men samtidig så må de lære å takle. Egentlig så må de begynne egentlig helt på scratch igjen. De har nødt til å lær seg det, ok, her får jeg en trigger, her har jeg faktisk nødt til å jobbe litt, og så hvordan håndterer dette her mye bedre til neste gang. Problemet jo at disse her personene, de jo i samfunnet vårt de også. Og da kan de risikere, som alt annet, hvis ikke du oppfører deg normalt, eller det som gjennomsnittlig, så blir man litt obs på dem. Og når man kommer på nært hold, så det sånn at noen har jo det at de har jo ikke narsissisme, men de sliter med andre ting igjen. Og her kan vi snakke om ADHD, borderline, OCD, og bipolar lidelse, autisme og Aspergers, for eksempel. Og dette her jo ting som kan virke sånn at, ok, her kan det være en narsissist, det virker som at de skal ha kontroll. Men sannheten det at for dem så må faktisk de ha det for å føle at de klarer å håndtere en viss situasjon, eller faktisk klarer å fungere. Og da kan man jo virke litt sånn narsissistisk, ha noen narsissistiske trekk. Problemet bare det at dette her har ikke noe med narsissisme å gjøre. Det bare det at det har bare med noe helt annet å gjøre. Narsissisme i Norge, og det egentlig definert som en diagnose, men det allikevel ikke registrert som en diagnose. Og dette her faktisk noe forskere
faktisk sitter der og krangler om i lange nattetimer, kanskje når de er ute på telttur og sitter der og diskuterer noe når det blir kjedelig, så diskuterer de, er narsissisme en diagnose, eller er det egentlig ikke? For det som er at jeg tilhører den delen som mener at narsissisme er ikke en diagnose. Min begrunnelse og mitt argument for det, det er at du kan rett og slett ikke sette en diagnose på noen fordi at de er en drittsekk. Og på en annen side, de som er narsissister, lid de, eller er det offerene rundt dem som lid? Og for den siste argumentet er jo det at du kan ikke akkurat bare liksom her har du en pille, ta de to av disse og ring meg i morgen, så kanskje du oppfører deg litt bedre. Det er ikke sånn det funker. Så mange av narsissister er ikke narsissist, men de er traumatisert av noe helt annet. Så kanskje ikke du vet ennå. Og det kanskje, jeg vet, i noen tilfeller så er det det at det er ingen som skal vite dette her heller. Og det er jo sånn at i våre samfunn så er det sånn, det er jo veldig farlig å fortelle om sine opplevelser, hva de har gått igjennom. For eksempel nå kommer det veldig mange flyktninger til Norge på grunn av krig, og de her har jo blitt traumatisert av krig, og da blir det jo faktisk sånn det at, ok, da kan det være at de ikke handler rasjonelt. For eksempel det at hvis det skal bli nyttårsfeiring på slutten av året, så kan det være det at de ikke handler rasjonelt på grunn av rakettsmell. Og da kan det være det at de i stedet for å vente så lenge til at de begynner å fyre opp raketter, så begynner de å skal kanskje kontrollere andre mennesker. Det er, jeg vil ikke at du skal sende opp raketter for de og de og de og de og de. It don't make sense. Men de prøver liksom å få kanskje partneren sin til å ikke skyte opp raketter, ikke få løst til det og hele pakka, og de handler ikke rasjonelt. Og da kan man begynne å lure på, er det her narsissisme? Men nei. Men sannheten er egentlig mer der at de er faktisk så traumatisert på grunn av raketter, de vil ikke oppleve den rakettsmellen en gang til, for det minner dem om krigen som de har vært igjennom i sitt hjemland. Så derfor så blir det urettferdig å fortelle, vet du hva, du er narsissist, men det er bare et skade. Men dette var et ganske enkelt eksempel. Forestill deg hvordan det er i et forhold, hvis du har opplevd vold i et forhold, og så kommer du ut av det, og så skal du liksom finne deg en ny partner, og så har du med deg masse ting ifra en bagasje som skal med på denne reisen som du har startet. Tror ikke du at det kommer til å oppleve noen utfordringer med den nye partneren, og den nye partneren din kan sikkert begynne å stusse litt på hva er det som skjer her? Og da er det jo liksom viktig, hvis du skal være i lag med vedkommende, så må du faktisk være åpen og fortelle om faktisk hva er det egentlig du har vært igjennom. Fordi at det viktigste du trenger, det er faktisk forståelse. Men i og med at du har opplevd narsissister, og kanskje en voldsmann og en psykopat, så er det jo det at bare det å spørre om å få forståelse som du er faktisk sultefora på, er ikke akkurat det letteste. Og det er jo noe som vi har erfart mange ganger også, vi får veldig lite forståelse, vi er sultefora på det, men samtidig, vi tør ikke å spørre om det heller. For vi er vant til at vi kommer til å bli blankt avvist, og så er det det at, ja, det er jo jeg som er gal. Og dette er jo også et resultat av gaslighting, at du tror faktisk at det er noe gærent med deg. Og da har du kanskje begynt å innfunne deg med det. Og dette gjør jo igjen det at du tar jo egentlig med deg det du lærte fra narsissisten over til det nye forholdet, og resultatet er jo egentlig det at du risikerer å bli kanskje sett på som en narsissist selv. Så folkens, det er ikke alle her i Norge som er narsissister, men de er forferdelig traumatisert. Og med det, folkens, tusen hjertelig takk for meg.